hallo, velkommen til fredag her på Daily Vlogs Vi. Her er vi på Daily Vlogs Vi, og vi har hashtag Ask DVTV uke. Lego. Så det første spørsmålet er, hvor høy er du? Jeg er veldig ikke høy. Når folk spør meg, så er jeg 1,59, rett og slett for det var det jeg var siste gang jeg var med. Men jeg regner med at jeg er en sånn, ja, 1,62 kanskje, på en god dag. Kanskje 1,63 med sko på. Hvordan gjør man en YouTube-video bra? Å legge masse tid i den, ha bra lys, bra kvalitet, og... Ja, nei, jeg føler på en måte når redigeringen er bra, så blir videoen bra. Når startet du med sminke, og hva brukte du da? Målet mitt var å holde meg til 8. klasse, og... I made it. I 8. klasse så startet jeg med øyebrynspenn, concealer, pudder sikkert. Men jeg har veldig urund hud, så jeg brukte noen ting for å dekke det da. Har du noen gang hatt kjærlighetssorg? Å nei, favorittparfumen din. Roll Flower nummer 2, men jeg føler det er så mye innspill å svare det. Men jeg liker veldig godt Someday av Justin Bieber i Summer Edition. Jeg har kanskje lukket helt ikke hva det er. Men det er hvertfall veldig god, og så liker jeg veldig godt en fra Oriflame, som jeg ikke vet navnet på, men det er en sånn lang rød flaske. Favoritt smykke, det her, er chokeren. Eller det gullkjede, sånn kjetting-tinget fra H&M, som så å si alle har. Men jeg bruker det nesten hver dag, kanskje, fordi jeg kan ikke gå en dag uten smykke om. Hva likte du best, ungdomsskolen eller videregående? Helt klart videregående. Ungdomsskolen var kjempebra. Jeg elsker ungdomsskolen, jeg synes det var så trist når jeg skulle slutte. Men jeg merket at fritimer og litt mer frihet og litt sånn, åh, det var PC. Det har masse med meg selv å gjøre, hvordan jeg utvikler meg, hvordan jeg nå tør å snakke i timen og kanskje si ting litt høyt da. I stedet for før jeg var nervøs for å rekke opp henne liksom. Så det har masse med meg selv å gjøre, da, hvordan jeg utvikler meg. Så det gjør det mye bedre å være på videregående. Jeg har liksom funnet en frihet i meg selv, og det høres skikkelig dypt ut. Men det er sant, så ja. Favoritt YouTuber, helt klart Cookie Monster eller Adeline Morin. She's my fave. Jeg elsker også Casper Lee, han er Liv. Ja. Det er veldig mange sånne man kan hilse til folk, så jeg skal hilse til Silje, Anna, Marit, Emma, mange. Så ja, egentlig så pleier jeg ikke å hilse sånn, men hi guys. Fikk du noe hate på skolen når du startet med YouTube? Nei, ikke sånn straight in my face. Det er bare positivt. Folk er jo bare positivt TV. Men sin idé var det å starte med Daily Vlogs Vi. Det var nok Elise sin. Elise, ja. Onsdag Elise, ja. Dere vet sikkert hvem det er. Den var Jenny i DVTV er din nærmeste venn, og det er selvfølgelig Ine som er min beste venn uansett. Om du ikke skulle hette Kristine, hva ville du hette? Og da ville jeg hette Ville. For noen måneder tilbake så har jeg lyst til å bytte navn til Ville Kristine. Og jeg synes Ville er så nylig navn, jeg skulle egentlig bli kalt den gang liten. Men vennene mine var sånn der. Nei, for jeg likte ikke komboen av Ville Kristine da. Eller jeg var ikke Ville for dem og alt. Det var ukens video fra meg. Love you and